Nå skal jeg lage en god gammel klassiker, sei i form. Dette er en rett som jeg har hatt med meg hele livet, og den er superenkelt. Jeg begynner med å skjære seien i fine stykker. Når jeg har lagt seien i formen, har jeg på knuste tomater. Deretter har jeg på tomater i skiver. Så har jeg på oliven. Så har jeg på soltørket tomat. Frisk basilikum. Hvis du ikke har frisk basilikum, kan du selvfølgelig også bruke tørket basilikum. Til slutt har jeg på litt pepper. Salt. Og olivenolje. Da skal jeg sette denne i ovnen på 170 grader i cirka en halv time. Sei i form med tomat. Vær så god.